Velkommen til Seilmagasinet, Carl Corneliussen. Du er vår lørdagsgjest. Tusen takk for det. Når dette programmet går på lufta, så er vel dere allerede i gang. For det er lørdag morgen, og du er nå på Mallorca, eller på Kanariøyene, for å starte Ark-seilasen. Og du er om bord på ingen hvilken som helst båt, Born to Run, som er vel kjent i regattamiljøet her. Og også på langtur med Pål og Valborg Jensen, som er eieren av båten. Men du er hyret på som navigatør, du, for denne turen? Ja, det stemmer. Peder og jeg har seilt sammen. Peder, sønnen til Pål og Valborg, da. Vi har seilt sammen i Asker seilforening. Både han seilte brett og jeg seilte jolle, og så seilte vi begge jolle. Og så kjenner vi hverandre derfra og har seilt sammen siden. Så derfor er jeg om bord her, da. Ja. For du kjenner båten godt, og det er deg som er navigatør, og det er da Peder som er skipper, da. Stemmer det, stemmer det. Hvor mange er dere om bord? For Atlanterkryssingen så er vi 6 stykker. Vi har vært et mannskap på 5 fast, og så har litt kjærester hoppet av og på underveis, da. Så det er veldig hyggelig med litt nytt blod om bord på løpende bånd. Ja, er det kjæresten din på løpet på nå også, eller? Ja. For alle om bord har kjæreste, og så er jeg så heldig å ha med min. Og så har de andre fått kjæreste etter at vi startet å planlegge turen, så da kommer de ned på rullering, da. Som navigatør så har du vel planlagt ruten ganske godt? Ja, jeg har lest meg mye opp. Jeg jobber jo som navigatør til vanlig òg, så det er veldig kjent med måten å jobbe på. Men det blir jo også mye planlegging underveis. Plutselig finner vi et nytt kult sted vi har lyst til å reise til, og så drar vi jo dit. Det er jo det som er så herlig å være på langtur. Men nå er jo ruten ganske gitt, for dere skal da til Sankt Lucia, hvor det er målgang. Og så er det spørsmål, skal man gå via Kapp Verde, eller skal man gå en annen rute over? Da bare for å si at du er navigatør, det er jo helt riktig, for du jobber i Forsvaret, i Marinen. Så du er ikke bare navigatør, men det er ditt faste daglige yrke. Ja, så vi skal delta i Ark Plus, og den går jo via Kapp Verde og målgang på Grenada. Så sånn sett så er jo ruten lagt opp frem til det, da. Men skulle vi seilt direkte over, så er det jo ikke utenkelig at vi hadde seilt i ganske god underbue for å komme inn i passatvinden, da. Når du sier Ark Plus, så er det med stopp på Kapp Verde, ikke sant? Ja, stemmer. Så da er det en avhengig av når man kommer frem, så har man 5-7 dager på Kapp Verde, og da har Ark lagt opp masse ekskursjoner hvis man vil være med på det. Det er jo kanskje mest for de med barn og sånn. Og så hopper vi litt av og på det vi har lyst til å være med på, og det vi ser de andre unge her skal være med på, da. Så det er veldig artig. Hvor lang tid regner dere på å bruke til Kapp Verde, da? Fem-seks dager, ja. Og starten for dere er fredag, ikke sant? Hva sa du? Starten for dere er fredag? Vi starter søndag klokken 13:30 Søndag? lokaltid. Ok. Ja. Så vi har tullet litt med på vei ned at vi seiler ikke under 7 knop. Det driver vi ikke med, og det stemmer 90% av tiden, da. Så hun er jo en fantastisk maskin, båten her. Så det går unna. Selv med lite seil og sånn, så er det som et tog. Ja, for Pål og Valborg, de har jo seilt mye regatta med båten og vunnet Færderen blant annet, og andre regattaer. Og da har du også vært navigatør, ikke sant? Ikke navigatør, jeg har kun vært med som litt fokketrimmer og ja, litt i cockpit. Pål og Valborg har jo et fast crew som stort sett er med, og så har vi juniorene fått lov til å være med en del når vi har hatt muligheten til det. Da. Jeg bor jo vanligvis i Bergen, så det er kanskje det jeg savner mest med å bo i Bergen. Det er regattamiljøet på Østlandet, for det er helt spesielt. Ja, for du er fra Asker og har vokst opp i miljøet rundt Asker seilforening. Ja, stemmer. Båten er jo utrustet normalt for regattaseiling, men nå seiler dere kanskje med en litt enklere garderobe, med stort sett turseil? Ja, stemmer. Vi har fått med oss turseil, og så har vi vært så heldige å fått med en Cold Zero, som har vist seg veldig god å ha.
Når vi er så heldige å få vinden aktenfra. Nå har vi stort sett seilt i motvind hele veien, så nå gleder vi oss veldig til å få vinden aktenfor tvers. Båten er egentlig sånn som den er når vi seiler regatta. Selvfølgelig veldig mye mer dilldall om bord, men vi har liksom holdt installasjonene av nytt utstyr til det minimumet, da, og det ser vi at har lønt seg veldig med tanke på hvor mye tid vi har brukt på skru. Nå er jo Pål og Valborg har jo vært veldig flinke til å holde båten ved like, og det nyter vi jo veldig godt av. Men også det at vi har valgt å ikke ha watermaker, ikke ha noen store andre kompliserte systemer om bord, har jo gjort at vi kommer til havn, og så fersker vi båten og rydder og vasker, og så kan vi gå i land og kose oss med aktiviteter, mens de fleste rundt oss klør seg i hodet for ting som skal byttes og deler som skal bestilles, og der har vi vært veldig heldige. Men så har dere installert solceller om bord, og da skjønte jeg at ordren var ikke gjør hva dere vil, men ikke bor hull i båten. Ja, det stemmer. Det stemmer. Så først hadde vi en plan om å ha dem på rekkevaierne, da, så ha en løsning hvor du kan vippe dem opp. Og så i siste liten så bestemte vi oss for å lage rett og slett vår egen Bimini av 25 millimeter syrefast aluminiumsrør. Så det ble fantastisk bra, uten et eneste hull i båten, foruten kabelgjennomføringen til hver av solcellene, da. Så det er en løsning vi kan anbefale hvis hvis man kun skal være på tur et år, da, og ikke vil gjøre de store inngrepene. I ark så har man også mulighet til å kunne bruke motoren. Du får riktignok regnet det inn i tidsbruken din, så det er ikke alltid noen fordel, men det gjør at du kommer fortere frem. Og du sier at dere er aldri under 7 knop. Det forutsetter jo at det er litt av en vind. Ja. Vi seiler godt i lite vind også, men vi håper jo å slippe å bruke motoren en eneste gang for fremdrift, i hvert fall. Men vi har ikke liksom landet på at den er hugget i stein. Vi får se hvis det plutselig ikke er liksom Hvis vi kommer inn i et system hvor vi ligger og dupper i mange dager, så tror jeg den meningen kommer til å endre seg fort. Men vi har lyst til å prøve å seile hele veien over. Det er jo ganske langt over fra Kapp Verde til Grenada. Hvor lang tid regner du? 15 dager? 15 dager. Det er med 7 knop i snitt Ikke i sant? SOA. Så hvis vi gjør det på 15 dager, så er jeg veldig fornøyd. Ja, akkurat. Og det er regattaseilere, så dere har tenkt å vinne? Ja, selvfølgelig. Vi har spøkt litt med at vi har gitt at vi seiler den båten vi seiler, så har vi alt å tape, ingenting å vinne. Men det hadde jo selvfølgelig vært veldig, veldig gøy å stikke av med førsteplassen. Ja. Har du hatt tid til å være med på hele turen fra Norge ned til Kanariøyene, eller? Ja, det stemmer. Og så skal jeg være med helt hjemme igjen nå. Så vi regner med å være hjemme i slutten av juni, da. Ja, sånn at dere ikke får med ferderen, men får med resten av sommersesongen her. Ja. Du kjenner båten litt, da. Hva er det som er dens styrke? Hvordan kan den hevde seg best i forhold til de konkurrentene dere har? Nei, det er nok at vi har noen ekstra meter mast og noen ekstra meter med eller lengde på kjølen. Så det gjør jo at vi seiler veldig raskt, da. Og det har vi jo nytt godt av hele veien ned dit òg, at distansene blir plutselig ikke så lange fordi for vi seiler fort, og motoren er 57 hester, så den med to gir på propellene, da. Så det gjør jo også at vi kan gjøre ganske store distanser. Hvordan skal dere gå vaktene om bord? Ja, nå er vi 6, så det blir jo veldig behagelig for vår del. Til nå har vi gått 2 timer på rullering, da. Og da med 5 stykker så blir det jo litt andre vakter hele tiden. Og da har vi gått alene, så det blir vel noe av det samme nå. Og så hvis man trenger hjelp til seilskift eller trim eller har spørsmål eller er usikker, så er det den neste på vaktplanen som man vekker. Og så har vi lagt opp sånn at Peder og jeg, som er de mest erfarne, vi går aldri vakter etter hverandre. Sånn at de som har minst erfaring, kan alltid vekke en som har mer erfaring, da. Men det er ikke sånn at dere går utenom vakter og blir kalt opp etter behov?
Vi har gjort det til tider når det har vært mye vær. Da har vi delt rett og slett bare døgn i to, og så hvis det skulle være noe, så er det den personen som man vekker, sånn at Pedro og jeg ikke sliter oss ut. Men vi har også en annen tredje seiler om bord som har blitt veldig, veldig flink, og de andre begynner å bli godt rutinerte, de òg, så ja. Vi Så får nok hvile om bord her. stort sett så blir det en gutt og en jente på hver vakt. Ja, det blir vel egentlig Vi har egentlig kun gått alene. Ja. Men nå er vi to jenter over, da. Så Peder har med kjæresten sin, og jeg har med min. Ja, akkurat. Gleder de seg til å seile over havet? Er de spent? Ja, jeg tror alle er veldig spente. Jeg har seilt en gang før, men det var i en 100 meter lang båt, så det var litt annerledes. Men vi er veldig spente alle sammen på hvordan det blir med en såpass liten båt, da. Ja, hvis du har seilt det før, så vet du hvor fantastisk det kan være. Jeg har gjort det selv, og særlig soloppgangene og solnedgangene var fantastiske. Og selvfølgelig natten, all lyset på himmelen, som var satellitter og fly og stjerner og alt, var jo et veldig skuespill. Så det var en fantastisk tur. Det er noe av det jeg gleder meg mest til, er å og jeg håper jeg gjør det, men det er å kjede meg. Ja. For når du har kjedet deg lenge nok, så blir du kreativ, og det er helt fantastisk. Koble ut alle mobiltelefoner og alt sånt, så man slipper å tenke på det. Ja. Nei, så er det jo mye enklere nå enn det jeg ser for meg at det var før, da, med Starlink og satellittkommunikasjon, og man kan få værmeldinger akkurat når man vil, og presise værmeldinger, og de gjør jo det veldig mye lettere om bord. Man trenger ikke å lære Det å lære seg radio det er liksom nesten ikke eksisterende lenger. Man har Starlink, og man kobler det opp med en app, og appen forteller deg hvordan du skal vinkle den, og det er jo liksom veldig sytaløst. Ja. Med Starlink så er jo også kommunikasjonen med omverdenen veldig enkel, så man kan jo ringe hjem, og det er nesten som å snakke med lokaltelefon. Men dere skal altså da starte på søndag, som du sier. Hva slags værmelding har dere da? På søndag ned til Kapp Verde så har vi vinden akten for tvers hele veien ned, så det virker veldig stabilt, og det har det vært egentlig de siste 2 ukene. Så det er veldig god stemning på brygga her, da, med stabile Passat-vinder, som Ja. har vært en utfordring, begynt å bli en økende utfordring, da. At det ikke Min er det. erfaring var jo at vi seilte direkte over da, til San Lucia den gangen, og da var det jo lite vind til å begynne med, og litt vind fra her og der. Så etter hvert kom vi inn i passatvinden, som ble stadig sterkere, sånn at på slutten så ble det ofte ganske friskt. Men det tok litt tid før den vinden kom. Nei, vi skal ha 16 knop i snitt, da, ifølge den europeiske modellen, hele veien ned til Kapp Verde. Men hva blir den mest pålitelige værinformasjonen? Det er den europeiske senteret for værmelding. Den heter vel ECVMF. Det er den som har vist seg å være best. Og det er også den som Alle disse modellene har jo en algoritme, og den kjøres mange ganger, da, for å prosessere dataene. Og den kjører disse dataene sinnssykt mange flere ganger, da, enn alle de andre modellene. Nå er ikke jeg noen matematiker, så jeg vet ikke om Men det er liksom en av de største forskjellene, da, i tillegg til at algoritmen er jo bygd opp litt forskjellig. Noen vektlegger mer historiske data, mens andre har i større grad matematiske matriser som regner ut, da. Men den har truffet hele veien fra Norge, stort sett. Lavtrykkene beveger seg kanskje litt annerledes i retning, men det er liksom så marginalt at du vet at lavtrykket er der, og at det kommer innenfor en veldig kort tidsperiode, og at det flytter seg. Så det er jo luksus. Ja, det er jo ofte om natten at det kommer byger, det har vi jo sett. Ja. På en sånn tur så må man jo ta høyde for at det kan skje grusomme ting. Hvor godt er det planlagt for det? Veldig godt. Og der er jeg kanskje litt miljøskadet, eller begavet fra min bakgrunn i Forsvaret, da. Men
A plan is nothing, but planning is everything. Så Arken stiller jo en del krav til sikkerhet, og det er jo veldig bra. Og så har jeg hørt noen hjemme som har vært skeptiske til at det er mye utstyr, men det er jo stort sett utstyr man har om bord uansett, og hvis man ikke har det, så er det utstyr man vil ha om bord. Men jeg tror den bevisstgjøringen rundt hva som kan skje, og hvordan man er forberedt på å løse det, er kanskje det viktigste, da. Foruten at du har ting om bord som faktisk kan hjelpe deg hvis uhell skjer. Ja, vinkelskipet for eksempel til å skjære av vannet hvis det er nødvendig, hvis massen detter. Ja. Jeg har vært med på én dismast før, og da var faktisk hammer og meisel viste seg mye mer effektivt, da, å bare få vekk riggbolten i bunnen av strekkfisken så fort som mulig. For det er mye som skal kappes, da, plutselig. Og du må bytte blad, og du har batterier og Ja. Jeg forsøkte én å kappe over én. Det tok så lang tid at jeg tenkte det her funker ikke. Og så var jeg over på hammer og meisel, og da gikk det 10 minutter, så var vel riggen av. Det var sikkert en halvtime, men det føltes ut som 10 minutter. Og så er det selvfølgelig mann over bord, da, som dere har trent på, som er jo veldig viktig. Ja. Så har vi også med en sykepleier over Atlanteren, og jeg er utdannet medic fra jobben, så der har vi også godt rustet. Så. Vi hadde sikkerhetsinspeksjonen i går fra Ark, og da vi hadde lagt frem alt på bordene, og han var så strålende fornøyd, og vi gjorde det på rekordtid, og det var ingen anmerkninger, så det var vi veldig fornøyd med, da. Jeg får håpe at dere ikke trenger å bruke noe av det, selvfølgelig. Ja. Kosthold om bord, hva legger dere opp til? Hva sa du at det? Kosthold om bord, hva slags mat Kosthold om blir bord, det? ja. Det er jo utfordrende å lage mat til seks personer, seks unge mennesker som trener underveis og vant til å spise mye. Løsningen vår har vært å kjøpe rett og slett en veldig stor kjele, og så lager vi mye sånne one pots, da, eller gryter. Det blir jo kjøtt ned til Kapp Verde, og kjøtt forhåpentligvis en uke inn i seilasen hvis vi får tak i gode varer på Kapp Verde. Og så grønnsakene er jo dårlige etter en uke, så da blir det jo mye pasta og løk og ris og Hermetisk. forhåpentligvis noe fisk, da. Jeg kommer til å fiske. Ja. Vi har fisket mye til nå. Fått veldig mye. Vanskelig å få det inn om bord i båten. Men vi har kost oss med tuna, sushi og stekte tuna. Og det er mye tuna, da. Det er bra, og det er veldig godt, så. Hva gleder du deg mest til? Gleder meg veldig til å kjede meg. Men jeg gleder meg også til å Jeg har kjøpt et eget overseilingskart hvor jeg skal ta astroposisjoner over hele Atlanteren, og det gleder jeg meg veldig til. Så du har med deg, ikke sant? Ja. Ja, Det er stas. det er stas. Men det er vel en del av utdannelsen i marinen. Hvis du skal bli navigator, så må du kunne flyte. Ja. Ja, absolutt. Men vi må kunne det, og vi har eksamen i det. Men om bord der jeg jobber, så har vi det ikke, da. Men det er rett og slett fordi at altså, det er mye bølger, så og vi ligger ikke i ro, så det går rett og slett ikke an å bruke det. Vi seilte til Frankrike i år, i forbindelse med 80-årsmarkeringen av D-dagen, og da forsøkte jeg å ta astroposisjon hele veien. Men det var ikke mulig. Nei, men det er vel sikkert mulig her. Så fort går ikke dere, og bølger har dere selvfølgelig, men med seilene så er dere jo relativt stabile, da. Ja. Så, ellers så hadde det vært veldig gøy å få en stor fisk. Det vet jeg andre gleder seg veldig til. Og se hva man kan dra opp det fra havet. Regner dere med å se avfall plassert i sjøen? Det regner vi med å se mye av. I hvert fall når vi kommer gjennom det beltet, da, som ligger over hele. Vi skal faktisk være med på et sånn forskningsprosjekt som de kjører her i Spania, med C-Labs heter det. Men det er et instrument som måler seks ulike parametere i havet. Blant annet noen parametere på kvalitet, evne til å ta opp oksygen og
og temperatur og salinitet. Så da skal vi ta en måling om dagen, da, som de bruker til videre forskning. Så vi er 8 båter som skal være med på det, og 4 av båtene er norske. Det er veldig gøy. Ja. Container er jo alltid et litt skummelt kapittel i en sånn seilas. Det kan jo tenkes at det ligger noen containere ute og flyter i Atlanterhavet. Eller enda større sannsynlighet for, er jo tømmer. Ja. Og det også er jo fatalt, potensielt. Det får vi tro at ikke dere blir utsatt for. Karl Cornelussen, takk for en hyggelig prat, og lykke til med arkseilasen. Tusen takk for det. Sånn, det var bra. Da fikk vi snakket litt sammen. Jeg tror ikke det er noe spesielt du har glemt. Du har fått med deg både det som kan være farlig, og det som du gleder deg til. Og at dere er godt forberedt, det er helt åpenbart. Og fin båt har dere. Ja. Så det er ingen grunn til å ikke gjøre det bra. Ja, veldig bra. La meg spørre om en ting. Er du brettseiler fremdeles, eller? Brettseiler? Ja. Nei, jeg har aldri seilt brett mer på fritiden. Jolleseiler. Jeg seilte Feva 29-er. Men det er jeg dessverre ikke. Jeg har to små seilbåter i Bergen som jeg har med venner og sånn ut med, da. Men det er med det. Det er litt vanskelig å være fast mannskap på et team i Bergen når du er borte 180 dager i året og seiler på jobb. Nei, fordi vi er om sommeren like ved familien Siansen, nemlig, så vi har en sønn, eller min kone har en sønn som er ved livet brettseiler, og som er med i denne foreningen som holder til i Sørlefjorden. Ja. Der er det jo flere generasjoner Siansen som er med. Ja. Ja, nei, jeg har absolutt vært der mange somre og seilt på brett. Du har det, ja. Ja, veldig stas. Men har dere Ferien. hytter på eller Nei, Stølefjorden? ikke borte. Vi har på Sabbestad-siden, altså Levangsheia heter det der. Så vi ser rett over til Borte. Så Veldig bra. Per Midling heter han, vår kompis som står på brett. Så han er veldig ivrig i det miljøet der. Ja. Det skal jeg si til Peder. Han vet jo garantert hvem det er. Ja, det er jo helt sikkert. Ja, da får dere ha riktig god tur, og takk for praten. Tusen takk, Mikkel. Ha en fortsatt fin dag. Ingen måte.